Ok. Ser du det der? De små skyene over fjellene. Ser du de? Vel, det er sånn i hvert fall. Det er en sånn sky. Det er en sånn sky. For et himmelsk deilig vær. Timelapse. At det snart er sommer. Så deilig, altså. Det beste med sommer, det er rett og slett det her. Stranda. Kullgrillen er jo alltid best. Nesten fyrt meg selv i sted. Se nå, Fred. Hør sånn. Jeg kan tenke meg det at historien i dag kan lett hete årets første grill. Eller årets første grilldag. Eller årets første grill. Her er min grill, da. Oi! Hvem er denne? Det er jo luksus i opp. Oh my lord. Den båten der. Den er skikkelig stor. Superzoomen. Vel, jeg kan ikke si annet om at vi har det veldig fint her, da. Det har vi. Jeg for min del koser meg veldig her. Altså, det å bo på Bygde-Norge, det kan ikke sammenlignes med å bo i byen. Bygda er best. Eller, altså, by er kult, det. Jeg trives veldig godt i byen, jeg. Men altså, det er litt spesielt å bo her på bygda. Det er litt spesielt. Og når bygda liksom ikke er helt bygda, når det er litt sånn som her, liksom. Det er ikke så bondsk. Men det er liksom, det maritime og det forskjellige er utrolig hyggelig, altså. Og været her er jo alltid helt upåklagelig. Det regner litt og blåser litt av og til, men hei, det er nå bare sånn det er. Det er bare sånn det er, det. Det er ikke noe å gjøre med det. Det beste med grilling, det er kullgrill. Når du lukter og
Det er da man føler at man griller. Den steikosen her får du aldri med en gassgrill. Det er jo det her som er grilling. Det er jo det her det dreier seg om. Her må du gå. Sånn. Det er jo det her som er grilling. Sånn. Minst 5 ganger i året. 5 ganger i året kan du grille. Jeg heter Kim André Eriksen, dette her er Grilling TV. Å, det rikker. Nå blir det brent. Neida. Kim-humor. Der. Emilie sier at det er Nordpolen. At det faktisk er Nordpolen, faktisk. Jeg synes det ser ut som Paramount. Filmselskap-tingen. Det her... Det er Tone. Vet du, okay. vet du hva vi kan ha en gang? Nei. Et kokkeprogram. Ja. Der jeg står og filmer deg, og så lager du middag en gang. Du lager blåbærpannekake. Jeg husker jo jeg lagde blåbærpannekake. Du tok blåbær oppi røra. Nå ble jeg jo totalt mislykka. For en utsikt. Må vi vente litt, så det blir litt lite for. Der oppe, der, skogen, veten, 650 meter av havet. Filmer frosk i froskeperspektiv. Jeg har akkurat noen der National Geographic også, men det var litt gøy da. Regn det bak der. Det begynner å blåse der regn. Men vi fikk jo grillet i hvert fall.